Hvordan lukkeren og blenderen samarbeider i kamera kan være vanskelig å forstå, men vi skal prøve å vise dette ved å bruke litt vann og noen flasker. I vårt eksempel har vi bytta ut lys med vann. Vannmengden i flaska representerer den mengden lys bildebrikka behøver for å få et riktig eksponert bilde. Blenderåpningen er hullet som vannet renner gjennom, og lukkeren er tiden det tar før flaska er tom. Først prøver vi en eksponering hvor vi bruker en stor blenderåpning. Deretter prøver vi en eksponering hvor vi bruker en liten blenderåpning. Her ser vi tydelig at eksponeringen tar lengre tid når vi bruker en liten blenderåpning. Huskeregelen blir dermed at lukkertiden blir kort hvis du bruker en stor blenderåpning. Og så blir den lengre hvis du bruker en liten blenderåpning. Naturlig nok så vil jo lyset bruke lengre tid på å passere gjennom en liten blenderåpning. Så et godt tips er å bruke stativ hvis lukketida blir lang.